I denne konkurransen er det profesjonelle kokker som deltar. De har lang erfaring, og jeg kommer til å legge lista høyt. Nå skal dere overbevise meg om at dere fortjener en plass i konkurransen. Dere har en time på dere. Klokka starter nå. Du trenger ikke komplisere maten. Det blir ikke noe bedre av det. I utgangspunktet så er dette et 3,5-4 timers prosjekt. Skal vi gå nå? Dine bord! Det mine bord! Ja, du sa til meg at det sånn det skal være, men det er jo f*** ikke det. Plutselig står man der og føler seg veldig liten. Det var en god følelse. Jeg våkna midt i natt og begynte å spy og greier. Det har f***t opp køene allerede. Nå ryker jeg. Det er en tøff start. Men sånn er det i en tøff konkurranse. Det er en lang vei å gå før jeg vil kalle noen av dere for Hellstrøms mesterkokk. Hellstrøms mesterkokk. Premiere i kveld 20.30 på TV3.